Riktig god dag alle sammen, jeg ønsker deg varmt hjertelig velkommen til Bigdal. Mitt navn er Fredrik El Norvin. Det er kjempehyggelig å se deg. Og har hørt rykter om at Fortnite har fjernet bygging fra spillet sitt. Og da tenker jeg umiddelbart, hvordan i alle dager er jeg klar å høre på hvor og når spillene kommer. Derfor så ønsker jeg å si tusen takk til Logitech som har sendt meg dere Astro AT Gen 2 headsetet her. Du har også muligheten til å vinne headsetet her. Jeg trekker to vinnere. Du får da også gå på Discord-kanalen min, link under i beskrivelsen. Så får du instrukser på hvordan du kan ta og så vinner headsetet her. I alle fall, det her er et headset som er et perfekt all-round headset. Det passer til PC, Mac, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox, Switch, til mobilen din, altså you name it. Og nå, folkens, nå gleder jeg meg som en unge til å åpne og unboxe dere headsetet her til dere. Ok, som selvfølgelig, jeg prioriterer alltid dere først, og dere skal da også få lov til å se på den første unboxingen her nå. Det er, vet du, for litt annet Altså, god day, man! Vi har litt av en instruks her på hvordan det fungerer, og det er veldig rett frem. Du trenger ikke være rakettforsker for å finne ut det her, men da skal vi se på bad boyen. Skal vi se på den nydelige base det her av headsetet her. Sjekk her, folkens. Sjekk dere her. Altså, det her er seriøst nydelige greier. Det som er så spesielt med headsetet her også, er at jeg er sikker på at ditt headset klarer ikke det her uten å ødelegge deg. Men jeg anbefaler deg ikke å gjøre det. Jeg vil bare demonstrere for deg på hvor sykt headsetet her. Ok, følg med her nå. Skal vi se, ta litt lenger opp her nå, så jeg får passe det stort noe mitt. Se her da, jeg kan bøye det. Altså, se på det her. Det her er jo seriøst et headset som nå har livet ut. Og så prøv å ta det over. Ja, digg. Der vet du, nå sitter det seriøst perfekt å overrømme med meg. Så resten i boksen så følger det også med to kabelater, en splitter, og så selvfølgelig det vanlige headsetet, eller det vanlige kabelen da, som skal headsetet. Og selvfølgelig enda litt manual. Så vær så snill, ta også gå ned under i beskrivelsen min, ta også joine Discord-serveren min, og gå inn på giveaways der, og så får du muligheten til å se på hvordan du kan delta i å vinne dette her headsetet der. Så all lyden frem til nå har vært seriøst helt krystallklar. Det var voldsomt hvor mange personer som skulle dra hit, og dette var en veldig, veldig dårlig idé, for dette var en ekstremt dårlig idé. Men nå har det jo sånn at Astro er også liksom Rolls av headset her nå. Åh, kom igjen, jeg får sikkert ett kill da. Åh, ja da! Mitt første kill, gutta! Mitt første kill! Seriøst, det er sykt, ass. Dette er seriøst sykt. Ok, let's break and go. Vi har noen grenades. Jeg har ingen anelse på hva som er bra her, hva som ikke er bra. Shield keg, hva vil jeg si? Hey! Nå er det party, folkens! Nå er det party på rommet! Whoop, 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 whoop! Ok, men la oss få opp litt action da, hæ? La oss få opp litt action. Nå har jeg litt forstått litt på hvordan dette fungerer. Jeg tror jeg tok en kjapp match her nå, hvor jeg dessverre døva. Let's go! Let's go! Hvordan ble det 20 her? Hjelp! Nå bare spring, gutta! Nå er det bare å spring! Det er alt for mange spillere her! Jeg liker ikke spillet her lenger! Spring, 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 spring! Spring, Forrest! Run! Herregud, nå presset så dårlig å ikke drepe noen av de spillene der. Det er seriøst helt vilt. Og så har jeg seriøst hatt bygging her, så har jeg vært en gud. Altså, for real liksom, jeg har seriøst bygget over dem helt sykt! Jeg har seriøst vært en buildmaster her nå, som jeg ikke har spilt Fortnite på gudene vet ikke hvor lenge. Men her er jo litt fett da, at den enda har her. Skal vi se? Og så kan jeg sippe opp, ja. Åh! Det er nice! Det er faktisk sykt nice, og grunnen hvorfor det er sykt nice, for da kan jeg faktisk da også bruke to sekunder her nå til å faktisk scoute spillere. Åh, det der skal jeg passe mye, også den der automoben der, den så veldig farlig ut. Haha! Det var da voldsomt så stort til plassen her var da. Combat SMG, den hørtes ganske syk ut egentlig. Åh, en blå en i den der. Den her må jo... Oi, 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 oi! Kom igjen, kom igjen! Woohoo! Yes! Jeg er et beast i det spillet her. Ta med den her også. Den hørtes også veldig syk ut. Den her hørtes også veldig syk ut. Åh, her er action, folkens. Her er action. Altså, det er faktisk fullt mulig at det her kommer til å gå dårlig, ass. Hvordan fungerer det her nå? Hopp! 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 Åh, det var dumt, det. Det var veldig, veldig dumt også, det. Skal vi se? Hvor er han da? Er det rundt der, kompis? Skal vi se? Har du en granat her hvis du vil smake på dem? Du kan vel smake på dem? Helt gratis! Åh, det var sykt det! Det var helt vilt! Se på det her! Altså, Fredrik han er seriøst et beast i det spillet her. Altså, når Fortnite fjerner bygging, da er Fredrik et beast, ass! Han er beast, ass!
Nei, jeg kødda. Jeg overhodet ikke pissed. Jeg håper virkelig dere forstår at jeg bare kødder når jeg sier det. Jeg så langt fra at pissed. Det her er omtrent den første matchen jeg spiller. Den nye sesongen her også, så jeg håper dere forstår virkelig at jeg kødder. Jeg overhodet ikke pissed. Jeg prøver bare mitt beste på lagunderholdning. Er det noe? Er den her som er syk, eller? Den her tror jeg også er helt syk. Altså, jeg vet ikke, ass. Åh, sjekk her da. Åh, den her er syk! Den her er helt vill! Og så rysk meg i flatten! You can't hide, baby! You can't hide from me! Hvor ble det, venn? You can run, but you can't hide me! Kom igjen nå, kom igjen, vi har den. Yes, vi har den. Nydelig. Han tror jeg hadde en annen syk rifle, ass. Den er legendary der. Den ser jo helt vild ut, da. Det skal jeg jo ikke skimse av, men så ser jeg ut, jeg likte den andre, ass. Jeg likte den andre, og nå skal jeg storme nå. Jeg liker den stormen. Åh, fy flate, det her går dårlig. Altså, jeg kjenner at det er deilig å spille spillet her, ass, når det er så bra lyd. Det er seriøst, det er en fridom gammel. Virkelig. Nå er spørsmålet på hvor jeg skal han. Åh, der var det tanks! Oi! Stridsvogn, gutta! Stridsvogn! Der er bare billet! Jeg skal overhovedet ikke mot den stridsvognen her. Altså, fy flate! Glem det! Vet du hva jeg er interessert i? Jeg er interessert i liv, gutta. Liv må jeg finne, for det er jeg faktisk veldig avhengig av. Kjenner det spillet jeg, tror jeg. Jeg hører igjen, så klart det godt, vet du. Ja, han er på toppen her. Ok. Vet du hva jeg skal gjøre? Jeg skal da komme meg videre inn. Oi, der kjører den. Altså, nå kommer stormen her, gutta. Og jeg hørte at det var en spiller her som hoppet ned. Jeg er seriøst. Det var en krystallklar lyd. Åh, det er så bra. Men det er så synd, for jeg tror jeg er slutten her nå. Fire. Kan ikke du bare stoppe nå? Tro. En. Åh, det var så nærme. Åh, fy flate. Det var så sinnssykt nærme. Men vet du hva? Lydene her er seriøst krystallklare. Altså, jeg hørte seriøst lenge før han både var i nærheten. Jeg hørte bare at den kom i en fallskjerm. Jeg hadde ingen anelse på hvor i alle dagene han ble tatt. Men fy flate, det var seriøst. Det her var en helt ny opplevelse. Altså, virkelig. Altså, det her er noe som tilhører historiebøkene. Altså, fy flate. Et nytt kapittel av Fortnite. Uten bygging. Helt sykt, altså. Tusen takk til Logitech som har sendt meg dere sette her. Husk at du også kan ta oss og vinne dere her. Helt sette, jeg trekker to heldige vinnere som kan få det. Så gå ned under i beskrivelsen, join ned Discord-kanalen min. Nå skal jeg bare ta oss og blæste volumen på fullt der. Nå skal jeg ta oss og høre på musikk og kose meg resten av kvelden. Tusen takk for å stoppe videoen. Håper du synes videoen var nydelig. Lik videoen, kommenter under hva du synes, og abonner på kanalen hvis alle er dikkel for oss. Takk skal vi være snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt.